Hei, velkommen til oss! Emil Flam, du som har vært med NRK gjennom hele VM-sendingen. Hvilken jobb ligger bak disse forberedelsene på å kommentere så mange grener? Det er en ganske stor jobb, egentlig. Som mange vet, så har jeg bare kjennskap egentlig til en av dem. Sprang, men jeg har måttet sette meg veldig inn i alle de andre grenene. Og gjør mye forberedelser før sendingene, og så veldig mye underveis. Så mye går, eller blir tatt på sparket, og løst mellom de gangene jeg er på skjermen. Så det jobbes både tidlig morgen og sen kveld? Ja, det gjør det. Så den er sliten når den er ferdig for dagen. Emil, du er jo selv tidligere sprangrytter og ridd de store klassene. Hva betyr det for deg å få lov til å kommentere sprangsporten i et VM på NRK? Det er jo en liten drøm å formidle sprangsporten på denne måten. Det har jo også vært en drøm å få delta i VM, som vi får se litt senere i uka. Men det å formidle det på den måten her, tror jeg ikke har blitt gjort på norsk TV før. Og da får vi vise sportens allsidighet, eller vi prøver i hvert fall, samtidig som vi viser ganske toppnivå i sporten. Og sporten er ganske inkluderende og egentlig får med veldig mange, men det har tidligere sendinger ikke helt fått til å vise. Så dette er kjempebra. Hva gleder du deg mest til neste uke når vi begynner på sprangrundene? Det er jo finalen. Den er jo helt rå sett med sprangøyne, hvis en kan si det. Hvor en da har fire ryttere som bytter hester og får egentlig kåret den beste rytteren. Og det er det ingen annet mesterskap som får til. Og hvem håper du å se i finalen? Scott Brash. Det er han du vil ha på podiet. Ja, altså, det hadde vært fryktelig gøy å ha på en nordmann nå, da. Hvem av de norske der spiller egentlig ikke så veldig mye rolle, bare det er en av dem hadde vært utrolig gøy. Vi får håpe en av de norske slår til. Ja. Takk skal du ha. Bare hyggelig. Camilla, du er selv feltidsrytter og har fått lov til å være med her og kommentere feltidssporten. Hva betyr det for deg personlig å få være med på denne satsingen til NRK? Nei, det er selvfølgelig veldig hyggelig å bli spurt, og det er jo stas å få lov å være med og kommentere et VM. Det er jo ikke VM hvert år, det er jo hvert fjerde år. Og som feltidsrytter så er det jo alltid spennende å følge med på hva de store stjernene klarer å utrette. Så er det kjempefint å få lov å promotere feltidssporten på den måten, så det er veldig ålreit. Hvor mange dager har du brukt her oppe, eller kommer til å bruke? Nei, det blir faktisk fire dager, så jeg har måttet installere meg hos gode venner og hatt med hesten til Østern, så jeg får trent litt mens jeg er her, så det ble litt mer omfattende enn det jeg kanskje først hadde tenkt. Jeg trodde at vi skulle få lov å være med og kommentere på et par timers sending, men når NRK avslørte at de skulle vise 90 timer, så var jo det helt utrolig. Så da må man jo bare stå på og være med og prøve å bidra, så det blir en bra promotion av norsk ridesport. Har det vært gøy, synes du? Ja, det er kjempegøy. Det blir jo litt annerledes, så man får jo virkelig med seg det meste, så det er gøy å sitte og se på. Nå venter vi jo med spenning på morgendagen, det må jeg jo ærlig innrømme, at det er liksom det som er prikken over i'en i feltet ditt. Men det er jo gøy å se på dressuren også, se litt mer detaljer og hvordan hestene ser ut, og få liksom et litt annet bilde da, enn når det bare går fort og full fart og mye spenning ute i morgen. Hva gleder du deg mest til med sendingen i morgen? Nei, det blir jo spennende å se om hvordan underlaget påvirker. Det er jo på en måte en sånn litt sånn, ikke bare positiv spenning, så jeg håper at det var bedre vær der nede i dag, og at bunnen blir rettferdig, mest mulig rettferdig for alle. Det er jo 91 ekipasjer som skal ri i terrenget, og det er klart at da stiller det en del krav. Jeg vet at de har jobbet veldig mye med bunnen der.
for å preparere banen frem til stevnet begynner, men det klart når du får så mye regn som det de har hatt nå, så blir det en stor utfordring. Så det blir spennende, men ellers så gleder jeg meg jo mest sånn positivt med å se på hinderne og hvordan banens design kommer til å fungere. Det blir kjempespennende. Du får masse lykke til, vi følger med. Takk for det, takk for det. Det å jobbe med NRK, det har vært som å komme til himmelen. Det bang, bang, alt sammen fungerer som det skal. Alle gjør som planlagt, og alle står på tå og hever for deg for at dette her skal bli best mulig. Det en fantastisk gjeng å jobbe sammen med. Og som TV-kommentator så kan du bare konsentrere deg om det som skjer og det du skal kommentere. Og alt andre skjer bare helt automatisk. Det helt fantastisk gjeng. Madeleine, du aktiv sprangrytter, har 3 hester selv og bor i Danmark. Invitert som gjest opp til NRK sitt VM-studio. Fortell litt om ditt engasjement for sporten. Jeg har et stort engasjement for hestesport generelt, og selvfølgelig da i sprangridning som du nevnte. Det utrolig stas jeg får bli invitert med på det her. VM jo gedigent. Det har åpnet seg en del muligheter for meg etter jeg har startet min egen blogg. Jeg får blant annet skrive for Equilife, en har en egen spalte der, hvor jeg har en gang i måneden for å vise mine favoritter. Så det jeg veldig glad for. Jeg synes det kjempestas at jeg får muligheten og blir invitert til å være med her nå. Hvor mange dager har du satt av til Oslo-besøk? Jeg skal være her i dag, lørdag og søndag, hvor det er dressur og dressurkyr i dag. Og så er det feltritt i morgen, og så er det sprangdelen på søndag. Og så har jeg blitt invitert til å være med på finalen for individuell sprangridning søndag, så neste søndag igjen da. Spennende, det gleder oss til å se. Hvem håper du å se finalen? Jeg må velge. Altså, Malin Barjar er en av mine aller, aller største favoritter. Så noen fra det svenske laget, eller England. Da skal du opp på, i studio høre, ja. Og gjøre deg klar. Takk. Takk skal du ha. Selv takk. Da det lunsj, og da ser det ikke ut som det er lov å gå her, men vi har fått lov. Vi bare slutter å se på kjøkkenhagen. Jeg har i hvert fall fått sånn hestesykkel her. Jeg følte liksom... Ja, det ikke noe tennemerke i tallmerker. Jeg følte at det klump litt. Det helt fantastisk at hestesporten får så mye sendetid. At det ikke bare er liksom enkelte ryttere som sendes, eller som et sammendrag, men faktisk at det timesvis med hestesport. Og det sprang, dressur, feltritt, vi hadde reining. Altså det helt fantastisk og veldig morsomt å være med på det. Det et utrolig stort NRK-apparat som står bak denne satsningen. Og mange folk som i sving, og det et privilegium å få lov til å være med og bidra til denne storsatsningen på hest. Og jeg merker også at folk, jeg har snakket med litt folk, folk har tatt litt kontakt med meg og skrevet at det morsomt å sendes noe annet enn på en måte kun de typiske sportsgrenene. Og nå får vi virkelig markert oss. Det som sagt ikke bare enkeltryttere som sendes, men det timesvis med hest på TV, og for oss som hesteinteresserte så jo det helt, helt fantastisk. Hvor mange timer har du nedlagt til jobben som kommentator? Jeg ikke helt sikker, men jeg har vært her fra morgen til nesten kveld, nå snart 3 dager på rad. Så det har vært lange dager, veldig morsomt å få lov til å være med. Veldig gøy å få være med på denne satsningen, og utfordrende for meg, og morsomt å kunne være med og bidra innen den grenen jeg driver av dressur, på en annen måte enn jeg er vant til. Jeg er vant til å være rytter og trener, og det veldig spennende å få lov til å være med og kommentere, og være med på den måten. Jeg synes det kjempespennende, og det veldig gøy å jobbe med et så proff team som denne NRK-gjengen her. Nå skal du snart inn i studio her. Du ferdig sminket og klar for sending. Hva venter i dag? I dag det den store finalen hvor de 15 beste skal ri kyr, og jeg gleder meg veldig. Det pleier å være liksom skuldrene mer nede, rytterne vet at nå de i finalen, nå det bare å ri på, og det klart Valegro, favorithesten. Skal vi se om han får en ny gullmedalje, eller hvordan det blir. Det blir i hvert fall en utrolig bra finale. Jeg synes også den der Grand Prix spesialklassen var en meget bra klasse. Og nå har vi de 15 på topp derfra, så jeg gleder meg veldig til å se, og håper også at folk flest vil kose seg med å se finale. Det jo, nå det litt mer publikumsvennlig også i forhold til at det mer musikk, og det lettere å forstå, så det kommer til å bli kjempebra, det er sikkert.
Og du Selda, du har tre hester som er på gang oppover. Kan du fortelle litt om de? Ja, jeg har tre hester nå som går altså Lilletur, Sankt Georg Intermediær, og alle tre gjør også litt piaffpassasje og litt etterbytter. Så de er på vei til å lære alle Grand Prix-øvelsene, og så er det å få satt det sammen og få dem sterke nok og kunne gjøre det et program. Men det er veldig morsomt. Jeg red hjemme i dag tidlig, de tre før jeg kom hit. Og det er utrolig gøy å kjenne hvordan noen hester, altså nå er de på et sånn mellomstadie hvor de begynner å gå vekk fra lilleturnivå og nærme seg Grand Prix, og det er veldig gøy å kjenne nesten for hver dag hvor mye mer de orker og skjønner og blir sterkere og klarer å bære seg mer og få flere gode steg på Sars Piaf og flere etterbytter, og jeg synes denne perioden nå hvor de er på vei til å vippe opp til Grand Prix er utrolig, utrolig spennende. Så det betyr at vi kan glede oss til snart å se deg på Grand Prix-banen igjen? Jeg håper det. Jeg håper å kunne komme i gang fra neste år. Så krysser fingrene og for at hestene holder seg friske og raske og at vi har fortsatt positiv utvikling. Så jeg gleder meg veldig til å komme tilbake. Det er veldig inspirerende å sitte og se det man ser nå fra VM. Helt klart, det kribler litt i å få være med igjen, så vi trener på veldig. Masse lykke til, Siril, med både hester og sendinger. Og tusen takk. Takk for praten. Takk skal du ha. Oi. Da er det lunsj.